Byggmakker selger nå Dovre Furugull blutet og oljet for kun 218 kroner. Byggmakker. Det er enklere å betale med kort når du handler. Når du trenger mobiltelefon, trenger du klart svar. He's dangerous. He tried to kill me. Well, that doesn't mean I don't like you. He's unpredictable. That's what we call it when we lose the player weapon. The Southwest will be a fire mystery for about 10,000 years. He's unstoppable. You're out of your mind. Ain't it cool? John Travolta, Christian Slater, Broken Arrow. Leg denne filmen nå hos videohandlere over hele landet. Hadde du tenkt å kjøpe deg en alt for dyr bil? Ring Kia-forhandleren først. Han kan redde deg. Kia. Kredos. Alt om slaget på Lerkendal og Manchester Uniteds kamp i Tyrkia. Sporten 7.15. Nina jobber på hurtigruta, men fredag går hun i land som Amanda Marshall. Arthur Granerød er vanligvis hotelldirektør, men fredag står han på scenen som verdens mest berømte tenor. Dette er Aranka. Hun klipper hår i Kristiansand, og på fredag opptrer hun som hårfin Madonna. Alle er de med når Jahn Teigen og TV 2 har stjerner i sikte fredag klokken 20. Men er det musikk i alt? Ja, alt er musikk i seg. Det som ikke har musikk i seg, det lever jo ikke, og det som ikke lever, det er dødt. I morgen starter årets særeste musikkfestival, Ultima-festivalen. Og hva det egentlig dreier seg om, får du se i God Morgen Norge i morgen.